Vi på besøk hos Lura Ungdomsrevy. De har premiere på revyen den 25. januar og holder på til 28. januar. Her står vi med tre av skuespillerne i revyen. Hvorfor driver dere med revy? Ja, det er veldig kjekt å være en skuespiller, synes jeg. Og så gleder jeg meg å få folk til å le. Litt det samme, og så er det utrolig kjekke folk å være med. Du skaper på en måte mange nye vennskap å være her. Hva er det som er gøy med det? Det legger jo på en utfordring. Jeg synes det personlig er kjekt å liksom skape egne personligheter og så late som en annen person. Det er veldig gøy det, liksom, hvordan han tenker, hva han synes om verden og masse sånt. Lærer dere noe med å drive revy? Ja, du gjør jo det. Jeg vil si at du lærer litt og så blir litt morsommere, rett og slett. Jeg har merket på det selv at jeg har blitt en litt sånn løgnere person. Og det hjelper faktisk ganske blant, hjelper veldig blant andre folk. Så lærer du også mye mer, og hvis du er en litt usikker person, hvis du er litt genert, så lærer du deg litt mer å være åpen for ting, og at du lærer deg å snakke med andre folk, og du blir litt mer åpen. Hvor lenge har dere holdt på med revy? 6 år. Yes, vi begynte samme året. Vi har fått beskjed om at dere har vunnet noen pris. Hva var det for noe? Det var innsatspokalen. Vi fikk faktisk en premie for at i 2016 så var det vi som prøvde hardest liksom, for lokalmiljøet vårt og så skapet et eller annet kulturelt. Kom på Ingen Problem. Det er fra den 28. Nei, 25. til 28. ikke sant? Jo, det er det. Ja. Onsdag til lørdag. På hverdagene så er det klokker 7, ikke sant? Ja. Ja, også på lørdagen så var det klokka 4. Kom og kjøp billetter. Vi forventer å se deg. Peace.